I denne videoen her så tenkte jeg å vise hvordan regneoperasjonen skalarmultiplikasjon fungerer. Vi skal se at det en regneoperasjon som gjør at vi kan forstørre eller forminske en vektor. Vi skal tegne det opp slik at vi ser hvordan det ser ut i praksis. Og så skal vi sammenligne skalarmultiplikasjon med vektoraddisjon. Så la oss bare sette i gang. Skalarmultiplikasjon det en regneoperasjon som tar inn en vektor og en skalar og returnerer en ny vektor. Det operasjonen gjør at den skalerer lengden til den opprinnelige vektoren slik at den forstørres eller forminskes. Og det input-skalaren som angir hvor mye vektoren skal skaleres. Så vektoren vi ender opp med har altså samme retning som input-vektoren, men den har en annen lengde. Hvis vi har en vektor a er lik ax x hat pluss a y hat, og så kan vi multiplisere den med en skalar s, da får vi en resultantvektor SA er lik S A X X hat pluss S A I I hat. Vi multipliserer altså hver vektorkomponent med skalaren. Nå kan vi tegne dette opp så vi ser hvordan det fungerer i praksis. Da kan vi for eksempel kalle dette her for vektoren A. Og hvis vi nå ønsker å skalarmultiplisere vektor A med skalaren en halv for eksempel, så vi får vektoren en halv A, da vil det være en vektor som halvparten av størrelsen til vektor A. Så en halv A er altså den vektoren her, som halvparten av størrelsen til vektor A. Hvis vi nå i stedet skalarmultipliserer A med skalaren 2, så vil det gjøre at vi forstørrer vektor A til dobbelt størrelse. Så dette her vektoren 2A. Vi kan se at den har dobbelt så lang som vektor A og peker i samme retning som vektor A. Nå kan vi se hvordan skalarmultiplikasjonen påvirker vektorkomponentene. Så hvis vi tar vektor A og multipliserer den med en halv, da får vi at vektoren krymper til en halv størrelse. Lengden av vektoren blir dermed halvparten av det den var, så vi får dermed denne vektoren her som resultantvektor. Og denne vektoren med halv størrelse, den har nå dette som x-komponent og dette som y-komponent. Og det kan vi se at det halvparten av x- og y-komponentene til den opprinnelige vektoren. Vi ser altså at formelen en halv a er lik en halv ax x hat pluss en halv a y hat stemmer. Det samme kan vi se om vi i stedet skulle multiplisere vektoren a med 2. Da får vi en vektor som dobbelt så stor, den vektoren her. Og den har da dette som x-komponent og dette som y-komponent. Og det to ganger x- og y-komponenten til den opprinnelige vektoren. Vi kan nå legge merke til at denne doblingen av vektoren a, det det samme som om vi skulle tatt en vektor a pluss en ny vektor a. Det jo der navnet skalarmultiplikasjon kommer fra. Fordi multi betyr jo mange, eller fler, så skalarmultiplikasjon kan ses på som en operasjon som adderer fler av den samme vektoren, slik at vi ender opp med en resultantvektor som har en annen lengde. For å oppsummere så har jeg denne videoen her snakket om skalarmultiplikasjon. Det en regneoperasjon som tar inn en vektor og en skalar og skaper en ny skalert vektor. Resultantvektoren har altså samme retning som inputvektoren, men den har en annen lengde. Lengden til vektoren enten forminsket eller forstørret, ettersom hvilken skalar vi har multiplisert den med. Vi kan skalere hver vektorkomponent for seg. SA lik SAX x hat pluss SAY y hat. Så det var videoen om skalarmultiplikasjon. I neste video så har jeg tenkt å snakke om skalarprodukt, så følg med!